Hei. Sett deg ned, da. Har dere hilst, egentlig? Ok, vi tar en liten navnrunde. Grete, Constanze, Martine og Elise. Anders. Vi har jo hilst her, ja. Det var ikke det som skjedde. Det var ikke det som skjedde. Du lyver! Jeg føler meg ikke bra. Hei! Vi har ikke møttes før. Var det derfor jeg bare drikker naturlig? Hei! Vi har ikke møttes før. Hallo? Hallo? Vært på en jobb rett i nærheten av deg? Tenkte å stikke innom hvis du er hjemme. Nei, jeg er litt opptatt i dag, altså. Jeg er rett ut på huset ditt nå, jo. Du lukker bare deg til å hjemme. Bil og hus og unger og alt sammen, eller? Jeg tror ikke jeg når det. Skal vi ta en bjørnunge til uka? Hvorfor er du så svett? Hvorfor stikker magen din ut? Du er rar. Halla, kom igjen da. Bli med på drikkelek. Ja, uansett hva du skal i eller utenfor huset. Ta med oss på øret. Surprise!